Nå er vi akkurat under jernbanebroen i parken i Merida. På vei mot Tempel og Satani. Thank you.
Ja. Ja vel. Thank you.
men ikke akkurat her. Det var litt. Det er ikke så alvorlig. Jeg vil ta en av de denne stolpene der. Eller, vi må vel helt innpå andre skulle legge sekken inn for oss. Ja. Men det kan bare lade skrive. Hola, me echa una para el dedo. Hola, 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 ja? Ja. Ja, jeg brukte det siste jeg kjøpte kebab. Ja.